Sjøvik. Spiller nummer 22, Fredrik Holme. Spiller nummer 26, Jan Valente. Spiller nummer 32, Leo Ordvik. Spiller nummer 34, Florin Luka. Elias Tauso, som vi ønsker hjertelig velkommen tilbake til Kjøvik. Hedstrøm. Spiller nummer 31, Henning Gullbæk. Spiller nummer 33, Alexander Bako. Spiller nummer 32, Martin Henriksen. Spiller nummer 37, Viktor Jaksland. Thank you.
Senderlisten til 5-0, nok en gang spill nummer 11, Markus Ito. Let's go!
6-0 fra Kridmarken, Elias Taubo. Nei, det var mye. Jeg så at du hadde gjort det.